Og det var jo livet vårt, det var jo fjellet å være ute og jobbe med fysisk aktivitet. Og så er det klart, når jeg da fikk skaden og ikke hadde muligheten for det, så det var jo et savn. Ja, det blir det. Og det var en fallulykke. Ja. Jeg har vært, eller var på det tidspunkt veldig engasjert i vår ski- og friidrettsgruppe. Ja. Og så hadde jeg trening nede på vår barneskole. Okay. Og da hadde vi sirkeltrening. Og så hadde vi satt opp forskjellige stasjoner inne i gymsalen. Skjønner, ja. Og da hadde vi blant annet nede i ringene. Ja. Og de har jo Sånne turnringer? Turneringer. Ja, ja. Og det har jo drevet turne i mange ganger. Og har egentlig drevet litt turn fra Danmark. Ja. Så det var jo godt kjent med. Og hadde også sett barn som hadde drevet og slengt seg i ringen og slik. Og så hadde vi det nede som en stasjon da. Vi skulle gjøre noen øvelser der. Var det sånn rundt og sånn? Ja. Ja. Og så slenger vi opp i ringene, og så roterer jeg rundt, og så er jeg liksom opp i håndstående, så jeg står med beina opp og armen ned. Og i det jeg svinger meg opp, så faller systemet ned. Nei. Ringene går i gulvet. Oi, oi, oi. Og vi hadde bare sånn tynn matte under, for det var jo egentlig bare noe lek og slik. Ja. Så jeg går jo rett på huet ned, og har ikke sjans for å ta meg fra, fordi at det er noe annet hvis du henger og du glipper tak, så har du en reaksjon, men jeg hadde ikke noen reaksjon på det, så jeg faller jo rett ned. Og da viste det seg rett og slett at det var et gammelt utslitt system. Ja. Så ja, det var systemet som svikta. Ja. Sikkert henger der siden Ja. 60-70-tallet eller noe sånt. Da. Ja. Sånn gamle skoler. Jeg husker jo selv når jeg på ungdomsskolen, så gamle turnringer så henger der Ja. i evig tid. Så det var en sånn stram strikk som egentlig skulle holde kjettingen stram inne i en sånn T-krok. Men den hang jo bare og slang, og når jeg da jobber i ringene, så løsner den, og så fyker hele... Men da fikk du en sånn inkomplett ryggmargskade da, eller? Ja. Ja. Ganske høyt opp i nakken, kanskje? C3, C5, Oi, oi. så den er veldig høy, ja. Så det Hadde var... det vært komplett, så hadde det vært kritisk. Ja. Ja. Og det var det også for meg, så det var jo sagt at jeg hadde veldig god lungefunksjon, og jeg var sterk på det tidspunktet også, så jeg kom i meg jo gjennom det. Ja. Du fikk jo beskjed om at du kom til å bli liggende resten Ja, av livet. det var jo en lege som var så hard på Ullevål. Man skal ikke alltid liksom konkludere før at det har gått ganske lang tid. Da. Ja, Men det var jo litt så, nå ble jeg er jo en litt lavere ryggmargskade da, men det var akkurat på grensen til at jeg mistet fingrene da. Så det er C7T1 akkurat i overgangen mellom nakken og brysttryggen. Ja. Så første tida var jeg veldig svak i klypa, liksom. Men jeg kom faktisk ganske bra tilbake da. Ja. Så jeg var heldig som beholdt liksom finmotorikken i hendene da. Ja. Men dette der, akkurat rett etter jeg krasjet, sant, så følte jeg veldig sånn, jeg hadde jo mulighet for å puste, ikke sant? Men jeg kjentes ut som det satt liksom en elefant på brystet. Da. Så egentlig har det vært armene og fingrene mine som har vært største problem, og der jeg har smerter i dag. Da. Ja, jeg forstår. Ja. Dessverre så er det en ting som følger med, da. Dette med veldig ofte med nervesmerter. Nervesmerter, ja. Jeg er veldig plaget med det selv. Alvorlig grad, ja. Så det følger med 24/7, liksom, og det er noe litt opp og litt ned. Og så er det noen medisiner som kan liksom ta litt topper og sånt, men ofte er det sagt at det er liksom hadde bare sluppet å ha disse smertene. Ja. Så, og det som er fint sånn med Exopoden, det er at akkurat når jeg er ute, så glemmer jeg ikke nettet. For da gjør jeg noe lystbetont og som er gøy. Det er akkurat det, ja. Og da kommer smertene helt i bakgrunnen. Da. Ja. Så det er med en sånn ekstra bonus. Da. Absolutt.
Men ja, du var i rullestol da første tida, og så etter hvert så begynte du å få tilbake følelighet og sånt. Ja. Hvor lenge siden det? 2002. Ja, det ble stort siden. Så det begynner å bli lang tid siden. Og så gikk det liksom også, som jeg sa før, en periode, for da ulykka skjedde, var jeg 45, og egentlig jeg var veldig god form, altså. Og jobbet steinhardt. Og målrettet da. For jeg ville ikke sitte i rullestol. Jeg ville liksom opp og gikk med krykker og pressa. Og da hadde jeg faktisk en periode hvor jeg var ganske mye sterkere enn det jeg er i dag. Ja da, klart også når det med alderen også, så merker man at ting forandrer seg. Sant? En gjør det, altså. Og da blir jo på en måte også hjelpemiddel enda viktigere. Sant? Det er det det gjør, og du begynner å skjønne liksom at jeg skal også leve et liv. Jeg skal ikke gå rundt opp i fjellet med rullator eller krykker. Jeg kan faktisk... Nei, det er sånn... Jeg også tenkte jo at det her i begynnelsen med rullestolen, og det var vanskelig å akseptere det, men så er det på en måte... Nå er det liksom det viktigste jeg har i hverdagen, sant? Ting kan erstatte den gir meg frihet og gjør at jeg kan komme rundt også. Men den løste ikke det problemet med å komme seg ut i naturen og opp på fjellet, liksom plasser der jeg hadde lyst, og så viktig for meg som friluftsmenneske, ikke sant? Og ikke minst småbarnspappa og familiemann, hvordan kan jeg løse det? Så det har vært litt artig å høre med om hvordan dere oppdaget Exoquaden og hva som... Var det noen andre som så det, kanskje? Døtteren din? Ja, det var det faktisk. Ja. Det var datteren min som da er fysioterapeut, som var inne og så det på nett. Og sendte det over, og så visste vi da om han Torstein på Lillehammer, at han hadde den, og så det var ikke problem, det var bare å låne den. Og da god ambassadør, han Torstein. Og da lånte jeg jo den, hadde 14 dager i en veldig fin høstperiode, så da var vi jo ute og kom oss ganske langt innover fjellet. Hvordan er opplevdes da? Kjempefint, altså. Ja, det var det. Det ble et veldig savn, særlig for dere som hadde den livsstilen med det var det. Fjell. Det ble veldig sånn tomrom da. Så jeg har jo liksom tenkt, kunne enda komme innover det fjellet der. Og da, vi kom ikke helt innover, men nesten, så det har jeg jo som mål nå da til sommeren. Men det er jo litt sånn, du forklarte litt at dette med håndfunksjoner har vi prøvd å tilpasse så godt, men kanskje vi må fortsette å forbedre litt løsningene for deg, sånn at du får enda bedre kontroll på bremsing og sånt da. For det er noe viktig at du føler deg trygg. Og da tør han kanskje også prøve seg på litt mer sånn krevende terreng da. Men det er jo sikkerhet må alltid komme først da, selvfølgelig. Men med gode tilpasninger så er det utrolig hva han kan få til da. Men ofte må vi legge hodet virkelig i bløt da. Ja, det tror jeg nok litt, altså, for jeg føler egentlig ikke at det er pyse, altså. Jeg føler egentlig at det tør å utfordre litt, men i det øyeblikket, hvis jeg føler at det glir av seg selv, det liker ikke noe særlig. Bremsing er ganske viktig. Det skal liksom være kontroll. Så det skal vi finne ut av da. Vi finner som regel alltid en løsning da. Ofte så er det sånn, og vi tenker også sånn at selv om det kan bli veldig sånn ressurskrevende, tidkrevende og klekke ut en annen, ofte må vi lage masse prototyper med sånn 3D-printing og forskjellig sånt da, så tenke da. Så er det alltid verdifullt, for det kan du ta med deg for helt garantert bruk for det en annen gang da. Så nå, sånn som i går, holdt vi på og laget til en slags skinne da, for de som har en sånn smertesyndrom som gjør at ene foten ikke kan komme i berøring med rammer og sånt da. De må henge litt sånn fritt selve foten. Noe som heter komplekst regionalt smertesyndrom da, som er en sånn type nerveinflammasjon. Så det var krevende å få til da, men nå tror jeg vi begynner å lande på, vi holder på å styre. Det er jo kjempeflott, for det er jo ingen av oss som har de samme utfordringer, så om jeg har dette med brems,
Jeg vet ikke om det andre som Ja, det alt mulig rart. Altså. Ja. Og noen må ha annen sittestilling, eller liksom et spesialsete og litt sånt, så vi prøver jo å imøtekomme alt det vi kan da. Sånt, den er jo designet med sykkelstyre, sant? Så det vil jo si at det er jo selvfølgelig en del som vil ha behov for joystick og sånt. Da. Så Nå er jo det jo akkurat samme system jeg har i bilen min. Ja. Det er å ha i sykkelstyre under rattet. Ja. Det er ikke sett før. Nei. Så du kjører med... Jeg kjører med sykkelstyre. Ja. Det har jeg aldri hørt om. Det er veldig behagelig. Ja, en kikker kjører med det. Ja, for så har jeg fått bygd ut 2 armlen, liksom. Og så sitter jeg da, så det er veldig stedet for å ha denne der joystick. Det er veldig behagelig. Var dette noe de lager sånn custom spesial til deg da, eller er det noe som de tilbyr flere? Jeg har aldri vært på det. Jeg har ikke sett det. Nei. Nå er det jo mange år siden. Jeg fikk jo bil 2 år etter jeg kom til skade. Og da fikk jeg dette der. Og så etter 11 år så skulle jeg ha ny bil og nytt system, og da syntes de dette var for gammeldags. Nå skulle jeg prøve med joystick. Det vil du ikke? Nei. Nå har jeg kjørt med dette der i 10 år. Så. Du blir vant til noe, så er det veldig vanskelig, og det fungerer. Og det fungerte kjempefint. Nei, dette er rart med det, altså. Men det virker som du har liksom noe i det jeg skulle finne seg løsningene for å komme deg frem og gjøre det du har lyst til. Ja. Det er noe med den driven. Ja, det er det. Og det er jo litt med dette her med å tørre å prøve exokarten nå. Og nå, jeg har jo finansiert det selv. Og det tror jeg, altså jeg fikk jo en erstatning etter ulykka, som jeg måtte kjempe med for å få etter en lang omgang i retten. Det er vel en kombinasjon da, til å driven virkelig ville ut på, selvfølgelig. Det er det da. Den nå, Ester. Ja, sterk nok, så... Den er jo villig til å offre en del for å... Jeg går litt igjen da til at det kan være ulike motivasjoner, altså, men for de fleste, min følelse er liksom at veldig mange av kundene våre er glad i sånn friluftsliv da. Sant? Og er vant til å gå i fjellet kanskje fra før de eventuelt skader seg eller blir syke. Så, men det er sånn til daglig bruk også, sånn til og fra fotballtrening for meg. Det er mye mer praktisk, bare kroke rullestolen bak og så ferdig med sønnen min. Eller. Så jeg gjør jo ofte det også. Da, sånt, men, og det vil jeg jo nok si litt yngre bruker enn meg. Bruker den jo kanskje mer. Det kan være variert da. Jeg håper i hvert fall at det kan bli et godt alternativ. Så det er jo litt viktig dette som du har poengtert mange ganger, at du ikke skal gjemme det, altså du vil delta både sosialt og i aktiv, både friluftsliv og på andre måter. Og ble utfordret med en sport om å helle dagens tale på 17. mai i kommunen. Det gjorde jeg også et år. Gjorde du? Året etter skadet meg holdt jeg 17. mai-tale. Og det var jo litt artig, for da startet jeg med at nå kommer det en tale som ikke handler så mye om 1814 og Eidsvoll og Bjørnson, men dette her med inkludering, samspill, lagspill og så videre og så videre. Og det var jo så artig, for mange kom med tårer i øynene etter tala og påstod det var første gangen de hadde hørt en hel 17. mai-tale. Men det er sånn da. Og det er utrolig viktig da, at jeg føler jo at vi bidrar til et samfunn som skaper mer inkludering, og det har vært en viktig del av motivasjonen også når vi begynte dette prosjektet. Sånt, i utgangspunktet ble jo det født litt sånn ut fra egne behov, men så ser vi også, her har vi mulighet til å åpne dører for masse mennesker i ulike situasjoner som ellers er ekskludert fra å være med på den type aktiviteter. Og så har jo du dessverre da
hindringer sånt, i forhold til motorferdsellovgivning og sånt som du må. Men vi ser jo det at så lenge han spør grunneier eller snakker med kommuner, sånn, så jeg vet ikke om et eneste eksempel der folk har sagt nei da, til det. Nei. Og så nå skal jo motorferdselloven revideres. Det var jo oppe i mai i fjor, var sånn høringsrunde på det. Ja. Så vi var jo mye i kontakt med dette motorferdsellovutvalget. Ja. Ja, for hvordan det å kjøre med nede på veien, liksom, egentlig? Du har jo ikke sånn strengt tatt, så det dette du har ikke skilt, ikke sant? Vi er heller ikke en rullestol per definisjon. Nei. Så vi er litt sånn ingenmannsland. Ja. Men ja, han skal det er noe han må tenke på da. Men det er også noe vi jobber med å prøve å finne ut da. Vi er jo i dialog med Statens vegvesen og med TÜV, og er det mulig å få skiltbane og sånne ting, så de kan kjøres langs med vei, eller må vi prøve heller å gå for en sånn eldrerullestolgodkjenning da. Ja. Da må vi gjøre en del sånne endringer på fysiske dimensjonene faktisk da. Han er litt for brei til å kunne definere som en eldrerullestol. Ja, det er det. Den må per definisjon kunne gå gjennom en dør. No. Men da kontrer jeg litt med at men kan ikke vi lage en egen kategori for rene uteterrengrullestoler som ikke er underlagt disse her, for det er ikke meningen at du skal kjøre rundt med den inne i huset. Nei. Eller inn på butikken eller sånne ting. Nei. Så den er ikke ment for å erstatte en eldrerullestol eller en manuell rullestol. Men den skal være et supplement til det, der den stopper, så kan denne her ta over, ikke sant? Forbi asfaltkanten var det en som sa. Det liksom, synes jeg er en grei måte å si det på da. Så det vi håper på at også Nav etter hvert kommer med en egen kategori der for rene sånne uteterrengrullestoler som ikke er så strengt regulert kanskje på disse parametrene der rundt fysiske dimensjoner, det at du må nødt til å ha motorbrems og sånt da. Men det er jo, eller som magnetbrems, så vi får se hva som skjer. Nå det var veldig positivt dette høringsutkastet da, til at liksom kategoriserte hjelpemiddel som innfrir bestemte krav til marktrykk og topphastighet, støynivå, kan få utvidet bruksrett, så lenge du har en dokumentert funksjonsnedsettelse da. Kanskje ala dette her blåkortet vi har i bilen, ikke sant? Så da får du gi deg litt slekk på det da. Og det synes jeg tida er overmoden for da. Klart altså, naturvern er ekstremt viktig da. Men den er ikke noe større marktrykk enn en vanlig terrengsykkel. Nei. Jeg setter ikke noe mer spor enn... Det var jo litt morsomt, for det var jo ikke så mye jeg fikk brukt den i vinter. Fordi jeg hentet den jo rett før påske. Og midt inne i påska begynte det å regne opp på fjellet. Ja. Så da begynte det å bli for slash. Ja. Men jeg hadde jo et par veldig fine turer der i skiløypa. Ja, og det var ikke mye trykk etter hjulene, så det kunne ikke sjenere noen. Nei, jeg kjører på skiløypa sånn når vi er på hytta, sånn på hver side av sporet, og så er det bak ungene. Ja. Sånn, for det var sånn, dette med at vi kunne gå på ski da. Det var veldig viktig for meg, og så prøvde jeg sånn piggekjelke, men jeg ble jo sånn sinke da, for jeg har ikke magemuskler og sånt. Så jeg klarte ikke å få en fart på det. Nei. Så da tenkte jeg kan bare prøve å kjøre bak der eller med der, og så er det så stille da, vet du, at det går an å holde praten. Og, Generer liksom ingen, så det gleder meg til vinteren, for det håper jeg at da, for da er det klart, da kommer du langt inn over fjellet når du ikke har... Jeg har en kunde som driver med sånn hundesledekjøring. Jeg vet ikke om du har sett henne, og Andrea, jeg kan vise deg Hun bor jo ganske nært oss da. Hun og mannen har en sånn husky eller lignende da. Så jeg finner en fin video av når hun er på snø. Her kjører hun langs med skiløyper, så hun har hundene foran, ikke sant? Ja. Så hun har jo ekstra motor. Så hun bruker liksom den til når hun skal ut og mosjonere hundene sine? Ja da, hun er ute hver dag. Året rundt, hver dag. Har du sett? Stort sett uten unntak, tror jeg. Så her drar de av gårde da. Og så, skikkelig fint, altså. Nå når du har hatt Exocoden siden påske da, i cirka 2 måneder, så har du fått prøvd litt. Ja.
Og det første turen var i påska sammen med familien. Kan du fortelle litt om det? Og hvordan det var? Sant? Det kan jeg. For da la vi opp en tur i skiløypa. Og da hadde vi var vi hele familien. Og det i seg selv var jo for meg fantastisk etter nå å ha sittet hjemme når familien har gått ut på ski. Ja. Så den fornemmelsen var kjempegod. Og nå har det 2 små barnebarn, så da var de med, og det var liksom, kom igjen mormor, og liksom dette der med å være med i det fellesskapet var kjempefint. Det der den store verdien ligger liksom da. Ja. Det er ikke alltid at det trenger å være så ekstremt, eller liksom. Nei. Jeg liker jo litt sånn adrenalingreier da, men hvis jeg tenker sånn i det store bildet, så er dette med å få være med kona mi og ungene mine på tur og sånt, og bare ta en liten skogstur og opp i gapehuken og grille litt pølse. Sånn, det er jo disse øyeblikkene der som egentlig Ja, det er nettopp det, og det blir det, og jeg kommer til å bruke det mest. Så har jeg nå her for 14 dagers tid siden vært med datteren min. Hun er utdannet fysioterapeut, elsker å sykle, og hun skulle da ha meg med på noe som var litt mer ekstremt. Så da fikk jeg prøvd den ut på en annen måte da. Så da var det dette der med full fart, men i fint vær, og lukten av skog, og det er sånne ting som for meg betyr kjempemye. Helt enig med deg. Og i forrige helg var jeg og mannen min ute, og han gikk, og han fikk en frisk gåtur, og jeg fikk en frisk luft. Og så får han brukt kroppen litt også, selv om at for du må jo liksom, jeg kjenner det ofte når jeg har vært på en sånn lang fjelltur, sånn som når vi var på, så jeg fortalte det vi var på mandag da. Så var jeg ganske, men da var det relativt ekstremt, så jeg må jobbe veldig med kroppen og kompensere liksom for hellinger og sånn. Så kjenner jeg til liksom på baksiden over armen her på tricepsen så det heter, og skuldrene og sånt, så jeg får brukt kroppen da. Ja, han gjør det. Men det kanskje det største gevinsten da ligger i dette her liksom mentalhygieniske aspektet da. Og det at jeg kan leve på den turen resten av uka liksom. Ja, det er akkurat det samme. Og kjenne at jeg flyter liksom på en litt sånn skyre etterpå. Så det er veldig viktig da. Så det blir på den måten jeg kommer til å bruke det mest, tror jeg. Ja, det er så forskjellig altså, men det er det som går igjen ofte da. At det er så øyeblikker liksom, og inklusjonsaspektet, det at du kan være med ut. Om det bare er på et par timer oppe i skauen over huset, eller så er det altså. Skal være med, vi har liksom arrangert, skal være med venninnene på noen tur nå, for det er laget sånn dagsturhytter. Rundt omkring i dalen, så da, og de skal være noenlunde tilrettelagt da. Så det blir litt spennende å prøve å være med dem på. Da vet jeg at nå kan Marie være med, ikke sant? For det er jo dessverre kanskje litt sånn at jeg vet jo sånn etter min egen skade da, så alle vil jo ha det med, ikke sant, likevel, og sånt, selv om du og hjelper til å bære og løfte og sånt, og så men av og til så det jo ikke alt som mulig da, rett og slett, sant? Og så når året gikk, så ble det litt sjeldnere at jeg ble spurt og sånn kanskje, men så fikk jeg exokorn og så, nå er liksom muligheten der igjen. Så når det er med broren min også, som liksom, du må parkere langt unna hytta opp på fjellet, og så må du krongle deg frem til hytta da, så var det veldig vanskelig da. Men nå er det bare piece of cake. Kommer jeg frem til hytta og kan... Problemet mitt er jo litt dette med å få den med. Ja, det er jo... Men det går, når vi har high-acen, så går det an å få den inn i den. Vi ser at det varierer jo litt da, men her i Norge i hvert fall så er det veldig mange sånne kassebiler da. Folk med forskjellige funksjonsnedsettelser, så har de god plass i disse bilene gjerne. Så da med litt hjelp, en liten sånn rampe inn eller sånne ting, så går det fint. Og så har vi noen som har små tilhengere som de bruker å ha det baki. Så det løser seg som regel da. Ja da, det gjør det. For den er lett da, vet du. Sant? Den er bare under 100 kilo. Så.
Nå har Kikki har jo funnet en teknikk med at den kjører den helt bort til bilen, og så trår den opp på bakenden. Sånn, ja. Det gjør kona mi også. Hun jo lite og lett, men, men hun setter foten ned på der, og så tar hun tak på toppen av veltebøyla, så steiler den opp, og så legger hun framhjula bake på bagasje, liksom der på denne her, jeg har sånn karavelle da. Og så kjører hun litt frem, og så hun sterk nok til å ta tak i bak og liksom løfte bakhjula over da. For da mesteparten av vekta allerede inne i bilen. Da, så hun klarer det da. Nei, men jeg skal få disse venninnene mine til å prøve. Ja da, øve seg litt. Hva planer har du for sommeren da? Nei, jeg har ikke lagt noen sånne ville planer. Det litt som kommer. Det er det som så kjekt da, for vi reiser jo mye rundt i Europa og sånt om sommeren da. Vært ned i Alpene, og jeg var jo i Livigno i fjor sommer, og i Nord-Italia, og jeg og sønnen min da. Han var med på sånn World Cup litt da, med sykling. Så da leide vi en campingvogn, og helt spredt da, bodde en måned ned i Europa. Jeg får og krabba rundt på gulvet i denne campingvognen, ikke sant? Men det gikk nå på en måte da. Og jeg kjørte liksom fra fjellandsby til fjellandsby, og jeg var med opp i løypa, og når han gikk sånn trackwalk da, så når jeg sjekket løypa sånn dagen i forkant av løp og trening og sånt da. Og det jo helt sånn utopisk egentlig, at jeg skal kunne være med på noe sånt. Og alle rundt meg sånn, sånn så kommer jeg kjørende opp trappene liksom, opp til restauranten da. Så det folk får helt hakeslepp da, det har jeg ikke sett før, men det en sånn tur for meg da, hadde vært litt meningsløs på en måte, hvis ikke, for måtte jeg søtte og vente i stolen. Men nå jeg helt selvstendig, jeg bare suser meg rundt overalt. Det det som fantastisk, men jeg tror du må ha en liten stund for at du skal også liksom lære dette der med at jeg kan faktisk ta den med den, altså. Helt garantert. At ikke noen begrensninger, som man pleier å si. Altså bare tenke løsninger, og så være litt kreativ av og til, og sånne ting. Da. Så til og med ser vi at mange som sitter i rullestol som funnet måter å få inn og ut av bilen alene på. Og sånne ting. Bruker en sånn liten mini-vinsj, eller klarer liksom å ha sånn lettvektsrampe, da. Sånne, to sånne små som bare feller ut, og så legger oppå, og så bare holde inne gassen på styre og rygge han inn i bilen, som bare følger med rullestolen, og så dytter han siste biten av sånt. Så folk får til det mest utrolig, da. Så tenk at det skal ikke gå an. Da. Nei, men det sant det. Men det faktisk en del av det å leve med en funksjonsnedsettelse, at du må være løsningsorientert. Det akkurat det. Hvordan skal jeg få tak i dette der oppe? Eller hvordan skal jeg klare å bære dette? Eller liksom. Og så med litt fintenking, så det utrolig hva som går. Man kan få til det. Det var veldig kjekt å få komme. Tusen takk for oss.